Let's go now. Hei, og velkommen til en ny episode av Fredagskos. Jeg får tak i noen nye snacks. Det Wills Corn Bugles. Det med smak av kylling og ketchup, og de laget i Tyrkia. Da jeg spent på å teste de. Begge høres like interessante ut, så jeg litt usikker på hvem jeg skal begynne med. Men jeg tar ketchup, ja. Det lukta ketchup, og de ser sånn ut. Større enn vanlige Bugles, eller Smash. Så du får kjøpt i Norge, og du kan gjøre sånn med de. Fordi jeg ikke sammenklemt, men uansett, da smaker jeg. Hvis jeg skal dømme Wills Corn Bugles med ketchup, så vil jeg si at den smakte lite. Den var syrlig, den hadde litt sånn ketchup-smak, litt sånn eddik. Men den smakte veldig lite, veldig mild. Det trekker ned, og jeg føler at det mye snacks som har en tendens å smake lite. Og det synes jeg dumt da. Da det kyllingvarianten, da jeg spent på den. Håper den bedre. Hva lukta det for noe egentlig? Ikke mye, de sånn. Da smaker jeg på de, eller den. Det blir de da, men samme det. Ja, da var det dommen da. Det var altså chicken eller ketchup. De smakte veldig lite, de smakte minst, de med kylling, de smakte nesten ingenting. Bare litt sånn mildt krydder, det er vanskelig å beskrive det, men litt sånn mildt krydder. Kanskje litt sånn nudel, kyllingkrydder, bare mye mindre enn det. Så vinneren ketchup, men det var også dårlig da, så jeg synes de burde skamme seg litt nede i Tyrkia og bruke litt mer krydder i snacksen sin. Så, for de gjør det sikkert i annen mat, så da kan de gjøre det med snacksen også, synes jeg da. Men da snakkes vi i neste episode. Dere må ha det bra helt til neste gang. Så ha det!